Hvordan dagen har vært? Det har vært egentlig ganske greit. Spilt stødig hele veien og tatt mine sjanser på parfumlene. Så egentlig så har det vært ganske greit. Mm. Nå har du favoritt? Ja, det er bare positivt det. Og det at folk synes det. Men det er mye å gå opp igjen, så vi får se de to neste dagene. Lykke til videre. Jo, takk.